bare teste kameraet litt. Det er greit å teste på deg. Sikkert alle blir så vakre. Nei, det er akkurat det. Ja, fin han som sitter der inne nå. Bison fra Bornholm. Han lager sin egen avtale. Ja. Okay, boys. Velkommen til vårt nye hjem, eller vår nye del av vårt hjem. Fint, så har vi. Ja, det var litt dårlig vibe, så det er skole. Nei, det var greit. Ja, det var greit kvart her. Det var så fin skole. Det er klasserommet, vet du. Sånn er det bedre enn naturlig, eller hva er det sånn her? Nei, det er litt bedre. Ja, det er litt bedre. Var disse skolebarnet? Nei. Korslig. Men du var kjempegod på skolen, ikke sant? Ja, det er perfekt. Ja. Jeg går inn så på deg. Så vi kan vinne med et mål. Og juble litt etterpå. Ok, kom an, boys. Kom an. Er banen klar for kamp, Bartan? Den er veldig klar. Veldig klar. Aldri vært så klar før, si. Nei, det er sant. Det er ikke noe rart at den er klar når det er du som har fikset den. Har du nok kjeiler? Hæ? Har du nok kjeiler? Akkurat. Jeg har termet til dette langt. Du trenger flere. Jeg kan løpe og hente flere hvis du trenger noe. Kan du det, eller? Ja, jeg kan det. Kan ikke du bære alle figurerne? Skal jeg hente figurerne? Kan gitter du det? Ja, selvfølgelig. Hvor er de figurerne ligger her? Står det? Hvor er det du skal ha det igjen, da? Skal ha dem i formasjon. Du bestemmer. Det du mener er best oppsettet. Kameramann bestemmer? Du tar laget. Jeg tar laget? Du tar laget. Sett opp. Ja. Et navnelapp. Og så kjører vi på det. Greit. Greit. Da ser vi hvordan det går. Jeg kjenner at det går der. Du kjenner alltid meg, du. Jeg gjør det. Du vet alltid hvor jeg er. Det er sånn der, du klarer å få overalt. Det er fordi du er så flink, det er derfor jeg finner deg mye. Du viser deg hvor flink du er. Ja, takk. Ja, nå åpner jeg opp på drammen, nå åpner jeg først av tid. Det er bra. Så viktig for mye bro. Ja, det var bra. Ja. Konrad. Det tar litt på korridor. Ja. Hei, ja. Jeg blir med. Hei, ja. Jeg bytte akkurat. Hempe. Oi!
ta et liten minutt. Må jeg ha med at dere jobber litt også? Gutta er på jobb, vet du. Hæ? Jeg er på jobb, jeg må jo filme det. Det er jo helt rått. Nei, vi har fint. Vi er nærmere oss klar, jeg banner ned. Ja. Er du fornøyd, Vegard? Ja. Klar for kamp? Ja. Det er bra, det. Begynner her, Martin. Er det stramt nok? Dette er ikke stramt nok. Ja, det ser vi. Ja, det er... Jeg bør begynne en gang. Så er det 2-4-3-3-lag da, men de spiller ikke helt likt. Begge ønsker å ha ballen mye, men Odd har jo en litt spesiell måte å spille 4-3-3 på under Paco. Skal vi se hvordan det utarter seg her da. Ballen helt oppe på midtstreken. Ønsket den rett i bakrommet. Se på dette her da. Det er jo helt utrolig. Det er jo komikveld. Leander Øy. Nei, å nei, å nei. Det er godt det er februar. Det er godt det er en treningskamp. Bruker alt for lang tid her da. Mikael Eimbrigtsen. Bra forsvarsspillet av Solholm Johansen. Og så er det pause i Skien. Gutter, kom her nå. Ut og så gjør alt litt bedre nå her, så vi får marginene vår vei. Kjører på, vær skarpe hele veien, både bak og fremme. Vis at vi vil vinne denne kampen her. Kom her, gutter. 1, 2, 1. Kom her!
Da får vi et dobbelt bytte på startspill 08. Ut gikk spiller nummer 72, Sandy Kristiansen, og nummer 22, Kristian Fardal Opseth. Inn nummer 23, Gustav Mogensen, og nummer 17, Joakim Soltvedt. Veldig bra levert, Anders. Hvordan er spikeren da, Jon? Er den bra? Er den på jobb? Kjempebra. Ja. God på navn. Strås chipper den inn på bakre. Og så er det nesten scoring. Det er jo helt utrolig. For en situasjon da. Langt inn i overtida. Så er det Jesper Skau som får en mulighet. Nesten en til. Der er Leander Røy og holder den, og da er kampen slutt! Jo! For 20. gang så fyller Espen rundt 20 år i dag! Og det forteller litt illest! 1, 2, 3! Hurra for deg som fyller! Du må være min i gratulerer! Alle er inn og trinner! Står og ser dagen min og skjeler! Mot i vinken er jeg snur oss og grinner! Se for deg nå på splett og sprykk! Ønsker deg en hjert fra alle gode ting! Og si på så hva vi prøver! Ikke overraskende. Ettmålserie til å lage han. Det blir nesten verdt i dag. Og ja, dere skjønner selv at det handler om marginer. For dere gir 100% jobba som er spillet ved oss til sjanse etter sjanse, så det er det det handler om nå. Nå har vi to uker på oss til å sprinte litt mer og score litt mer. Men ellers er det veldig mye og veldig mange som ser bra ut. Bare... Hva som skal skje nå da? Nå må vi ta ut stinga. Uke siden smalt da. Vi ser nå. Vi får tak i det. Det er vondere enn å sy jo. Var det en? Nei. Nei. Det var skorpa. Han har press på seg hodet når han kommer her. Det var en. Det var en, ja. Det var ikke slett å se den. Se om du er fornøyd. Ja. Det er sikkert. Jeg synes jeg faktisk han klarte den andre bra, jeg. Det er bra det her. Ja. Det er til og med noe skorp igjen her. Ja, det er bra. Det er det ikke vært. Kasper aldri. Så mye farge igjen da på... Så mye vinskygg igjen. Nei. Kasper har tatt skorpa. Kasper har tatt skorpa. Ja. Godkjenner du da, Brosa, som stingtager? Veldig bra. Ja. Neste gang skal jeg ta de selv. Eller kameramann. Eller kameramann. Neida. Fint. Det er bra. Vent da. Korsryggen min. Korsryggen? Ja. Her? Her, ja. Her? Der nede, der. Er det hardt å gjøre på innsida? Det er sånn her med... Jeg må trenge massasje for å få laget innsida. Det er jo sånn dama mi, jo. Det er sånn vondt i korsryggen. Jo. Jo. Jeg skjønner, jeg har vondt der også, vet du. Ja, du har vondt, ja. Ja. Ja, men vil du ha litt samme massasje som jeg pleier i dama? Ja. Ok. Kan du det? Ok, greit. Ole, skal du bli liggast her, eller? Åh! Nei, jeg tror jeg er ferdig. Han tok opp kamp.
Hva er du står og venter på? Hvorfor sitter du i bilen? Jeg venter på en finsk portugiser. Men nå har jeg fått dårlig cover med en ny bil. Hæ? Ja. Alle kjenner den bilen. Ja, så det med en gang. Du sitter her og venter på at vi skal få tak i en spinner. Ja, jeg gjør det. Jeg sikker? Tror han kommer i dag. Hvor lenge skal du sitte her? Til han kommer? Nei, ja. Så lenge det trengs da. Det er jo stafett. Det er jo langrenn stafett på radioen, så ja. Koser meg. Ja, det er nydelig. Ja, ja. Ja, du får kose deg. Takk. Ny bil neste gang. Har du ikke koden på døra? Nei, hva er det da? Kan du si det høyt? Nå filmer jeg jo, så jeg kan ikke si det høyt. Men jeg kan klikke det inn her nå. Sånn. Yogo, say hello to our media and press and everything. What's up? I'm fine. And you? Good? Nice to meet you. Nice to meet you. The capacity around 14,000. The media screen and everything that shows the highlights from the games and everything to the right. Yes. Have the seating with a bit more... Like a cushion? Okay. You see the bit more like soft seats? And they are all for the sponsor section, eh? With the VIP in it. So we can have a walk. So this is the fan corner. This is the fan corner with all the people and the fire and the fireworks and everything. Yeah. We moved the offices from the other side, facing towards the parking, to facing inside the pitches and everything. So, let me go down. This is the marketing department. Hi. This is the nice head of ticket sales and everything. Yeah. Andrews. Nice to meet you. Thank you. Okay. And the head of marketing and everything. This is the offices of the guy recording you now, with the social media and everything. He has the green screen, so he can put you in the Game of Thrones chair, if you want to, for the presentation. Yeah, for the presentation, yeah. And wait, this is the coach's office, right? Yeah. So we'll see. Fjellare. Fjellare. Now you will get... Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. You ready? Okay. Yes. Are you ready? That's the question. Here's a famous guy, Ibsen. It's the same beer as yeah, me. Same as you. Oh yeah, ping pong, that's dangerous. Who is that other players? Yeah. Who's there? Hi. Hey, Sondre. Hey, nice to meet you. Hi. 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 Thank you. So what we do today is first we're gonna have just a chat, mm-hmm. Get to know each other better, yeah. And then we check a little bit, like your strength, your range of movement, and that's it. Yeah. And we'll see how we get there. Yeah, sure. So the purpose is just to get to know each other and see if we can help you to, you know, develop as a player better. And if yeah. you pick up something, okay, how can we help you to improve those weaknesses, for example, or yeah. you know. So preferred position is obviously defender, center half, center back, and striker, and also striker. last minute striker, and dominant leg, right foot. Do you stand there? It's perfect. I need to touch the floor. Do that. Perfect. And you come back up again. Very good. Everything okay? Yeah. Perfect. And take this arm, and you go as far as you can down one side. Excellent. You tell me if you feel any tightness, any pain. Yeah. Okay, on the other side. Very good. Just yourself. So your family Portuguese, both mom and dad, or no, only father. Only father. Yeah.
Mom is from Finland, countryside. Oh, okay, yeah. Very nice. You know, hips don't lie? No, hips don't lie. Hva er det på jobb, Rosne? Jobber på kamera, vet du. Ja, bra. And now we're gonna push out to the side, so I think now we need to hold on to the... Yeah. Okay? Ready? So you can warm up first if you want to. Okay. If you want to feel it a bit. Yeah, I'm ready. Okay, I'm ready to push. Good. Same on the side. Yes, I still. Okay, ready to push. Good job. That was my shoulder, not my knee. That feels very good. Stable, nice. Very good. Then you take this stick. Then you hit the cameraman. Du kan det jo i content, altså. Gikk ut. Okay, you put on your head like this. So it's like 90 degrees in your elbows. Yeah. And you push straight up. And from here you try to go down. So squat as deep as you can. Okay. So I want to record you as well. So you have two like people recording you. If you stand maybe there. So first time you face me. And the second time, so straighten your arms. Just go down three times as far as you can. Very good. Perfect. Very good. Ses han først en gang, og så kommer han og skal stille til oss. Det var ikke sant. Jeg gjorde det for at han gjorde det. Det var jo liksom litt sånn hektisk. Det var jo helt rett og slett. Nei. Yeah, it was nice. You enjoyed this quality? Yeah, it's good. But I also have a stigo, the guy playing in the hallway now. Yeah. Are you prepared for this question, please? Om du den ligger til opptak? Ja. Beklager tidspunktet, sånn for dere som spiste ako og sånt, så... Stikker ikke så dyrt. Nei, det er kamp i morgen, det er ikke vi egentlig har gjort. Nei, helt fint. Det er veldig rart, da. Ja, da går vi i gang. Jeg ønsker alle velkommen til denne pressekonferansen, midt i oppstarten selvfølgelig på Manges Taco fredag, her fra Skagerrak Arena. Ja, vi har også for the moment. So it could be for the history that you sign with this paper. So. Thank you. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Welcome to Ott. Do you want to say something to the boys? Yeah, thank you very much. I feel really welcome to be here. I'm happy to be here. Catch your feet. Vil eller forsvinn i dag. Og så er det jo sånn at jeg har lyst til å minne på det Knut sa om prestasjonskultur. Det har vi når alt vi gjør understøtt og leder til høy prestasjon hele tiden, vedvar over tid, og så vedvar i møte med varierte resultater, som vi hadde det siste, og i møte med ulike utfordringer og vanskeligheter. Og nå er tredje helga på rad, at noen helt eller delvis ryk på lørdagsleininga, eller dagen før kamp, Mikael, og du var med for Elfsborg, du kommer tilbake med en fikk litt rent. Solo forrige helg, og Steffen og sånne nå. Og jeg skjønner at det ikke er så lett, og at det er vanskelig, men det er sånn det. Det kommer til å skje i løpet av sesongen. Så nå får vi trent på det. Og nå er det opp til kulturen vår, og se hvor rå vi er møter med den utfordringen. Vi har vært kjempegod til å løse sånne utfordringer før. Det er utfordringen. Ok?
Have a nice general gala for this. Go on. Møttes i sko jævla tid. Stoller ut i verden, bare putter på mitt liv. Yeah, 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 yeah. In my trap of pancakes. Du trekker på det. Bakken er nervøt. Kom an, folk! Bra! Bra! Min del er forsvinn. Skal komme til en sjanse her. Jeftovic får lagt inn på bakre. Der står Midtskogen, men der er det kjemperedning av William Myhra. Oi, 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 oi. Det burde vel ha vært et odd mål. Der kom den store sjansen, men de klarer ikke å omsette det til mål. William Myhra starter på nytt nå. Er vi på... Ja, der er det pause. Ok, boys. Meget, meget bra. Meget, meget bra. Du spiller mot ett mål. Med kontering i andre veien. Så fylle på med den motsatte kan være veldig gull. Yes. Ok. Kom an, boys! Kom an, boys! Yeah. Look, look there. Oh. No, you are beautiful. No, no, together. Me and you. Yes. Oh. But this best guy. Best pictures. Best guy, you know. Aha, doctor, not him. The doctor is nice. Very nice. Yeah. But you are the best. No, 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 he's the best. Hvor var din sveisen? Der, ja. Perfekt. Det er det viktigste. Kom an, boys, her! Oi, kom an, boys!
Kommer det, Frode? Bare vær der. Ok, boys. Jeg tror kulturministeren her er veldig fornøyd med dere nå. Jeg er i hvert fall en, så tippet du er da. For god kultur står med litt varierte resultater, og når man får vanskeligheter og utfordringer. Og vi mistet et par stoppere på trening i går, men vi fikk et par tre nye i kampen i dag. Det var jækla sterkt. Holdt nullen. Og vant meget fortjent etter en kamp hvor vi var viktig å male og male og male. Tåle en liten periode hvor det var ren dominans, og så tilbake og male og male og male, og være kloke på slutten. Når høyt, når lavt, Ole i hjørnet. Ja. Så meget bra kultur, og fra første til 93. minutt, solid gjennomføring. Ok, og så må vi vise Diogo the celebration routine. Så, opp og stå. Kom an! Er det nå igjen? Det er deilig, ny seier. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hiv it! Høy! Og hiv it! Høy! Og hiv it! Høy!